Hallo, hallo. I dag skal vi gjøre noe litt annet enn Redstone, faktisk. Forresten, det er meg igjen, hvis du lurte på det. Men som jeg sa, vi skal gjøre noe litt annet enn Redstone i dag. Vi skal se på Armor Stance, og hvordan jeg har gjort det her, det er et mysterium. Som du ser så har denne Armor Stance her. Det er en Armor Stance. Den har armer, den har ingen plate her. Den har... Oi! Oi, det er glitcha... Bena på igjen, så dere? Uansett, den har armer som er beveget, og ben som er beveget. Du kan pose denne her. Wow! What? Hva søren? Hva skjer nå? Ok. Den har klikket litt, den her. Ok. Uansett. Som dere ser her, så... Så er det sånn, og vi skal se på hvordan man gjør det. Så det vi trenger da er en armstand. Så trenger du å skrive denne kommanden her, slash entity data. Du kan bare trykke tab også, at i. Så venstre, høyre square bracket, og så trykker du pila inn tilbake. Så skriver du mellom de square bracketsene, så skriver du type er lik. Armor stand, komma R er lik 5. Altså alle armor standsene på en radius av 5 vil bli påvirket av dette. Det kan du stille inn selv. Over. Skriver du venstre og høyre curly bracket. Så tar du pila inn tilbake, og så skriver du show arms kolon 1. Boom! Så... Trykker vi bare, for dere som ikke vet det, så kan du trykke en pil opp, og så kommer det du sa i sted. Så da bytter vi bare ut show arms med, oi, med no base plate. Stor N, stor B, stor P. Sånn, da er base platen borte. Så må vi bare skaffe litt sånn armor. Sånn. Og så, nå kan vi begynne med det morsomme greiene, vet du. Da fjerner vi det som står inne her, alt sammen, og så skriver vi pose, oh, det var jo helt feil, pose, kolon, venstre, square bracket, la oss ta left leg da, oh, stor L på begge to, kolon, venstre, høyre, square bracket, så høyre square bracket, så trykker du pila 2 tilbake, så skriver du for eksempel 20F,0F,0F. Sånn, da ble det benet flyttet litt tilbake som du så. Du kan også ta for eksempel 30 tilbake, sånn. Og så hvis vi skifter det, så bytter vi bare left med right. Men hvis vi gjør sånn her nå, så går vi begge bena bakover, det blir dumt. Så da går vi borti der hvor det står 30, og så trykker vi på minusknappen, da får vi minus 30. Da er bena plutselig sånn. Da kan vi se at, oi, det var ikke den jeg skulle ha. Jeg skulle ha denne her. Da kan vi se at leggingsene blir også skiftet på. Så var det bare armene igjen. De er ganske lett å fikse, vet du. Da bytter vi right. Right leg med right arm. Så gjør vi sånn. Nei, det gjør vi ikke. Vi tar den 30 i stedet for, fordi det er det som er naturlig. Og så bytter vi bare right med ups, left. Og så putter vi på minus der. Sånn. Og så kan vi putte på armor, sånn her. Og så kan vi jo også pose hodet, så da gjør vi sånn her, head, og så bytter vi ut den med den, tror jeg det er, nei det er ikke den, da er det kanskje den første da, likevel, ja vi kan få den til å se opp eller ned, vi kan jo få den til å se litt sånn oppover, da vi putter hodet hans på skakke, sånn.
Kan han liksom stå og se på noe et eller annet. Ikke sant? Ser du? Sånn gjør du det. Hvis du vil ha armene litt lenger ut, så blar vi opp til da vi har right arm. Så bruker du disse her. Så 10. Da gikk den litt ut. Og vi finner left arm. Minus 10. Ikke sant? Sånn. Det er sånn du gjør det. Du kan eksperimentere selv med det. Hvis du vil at den skal henge i lufta, så gjør du bare slash. Summon. Armor stand. Så skriver du square brackets. Eller curly brackets, men det er ikke square brackets. Skriver du inni der. No gravity, tror jeg det er. Kolon 1. Oi, nei, det funket ikke. Jeg husker ikke hvordan det er, dessverre. Men jeg kan også vise dere en kjapp. Nei, det gidder jeg ikke. Det har jeg ikke tid til, faktisk. For jeg må straks gå. Så håper dere likte denne videoen. Hvis dere synes det her var morsomt, eller hjalp dere, eller noe som helst. Så, å ja, se her. Du kan til og med putte ting i hendene deres. Det visste jeg faktisk, men det hadde jeg glemt. Vi kan putte et sverd i hånda hans. Se der, da. Nå er han litt klar for. Klar for dyst. Klart å banke noen folk, ikke sant? Uansett, hvis dere likte denne videoen, så hadde det vært kjempekonge om dere liker den. Kanskje subscribe hvis dere ikke har gjort det. Dere kan jo trykke på begge knappene. Jeg vet ikke. Uansett, håper dere likte den. Se senere.